Hallo, Born her, og jeg er tilbage med Chivalry. Denne gang jeg spiller jeg fri forhold i det. Satan, for en liten map, så jeg har fri forhold på. Ja, kom an, hjælp mig. Ah, tak. Ah, ja. Hold okay, hold okay. Ah! Satan. Denne mappen er alt for liten. Ah, fuck you! Satan. Det er alt for liten map, så er det her. Chill out, eh? Ah, somebody. Ah! Oh, Satan! Det er jo ikke håb! Satan, skal vi hit? Skulle du net 17 i stedet? Save. Ah, jeg er jo... Din satan! Stod jeg og fikser på lyden her. Ha, hva? Ah, jeg fikk et kill. Ja, takk. Nei, vel, nei, ok. Nei, ah, no! No, my lord. Den er bare... Åh... Nei! Åh! Jeg fikk ikke opp skjoldet, satan! Åh ja! Oi, jeg kommer! Hva faen skjer? Jeg tog også å finne en ny map, fordi at det var jo helt kaos på den bitte lille mappen. Oi. Kan jeg komme ned her under døra? Ah, jeg mister noe liv. Ha? Hei du! Heia! Fuck you! Fuck you! Åh, smekker du? Oi, oi! Å nei, det skjer med en andre og ødelegger livet til folk. Ah. Ah, nei, nei, nei! Ah, takk skal du ha. Oi! Hvor legte faen ned? Satan! Trengte den armen. Jeg vet ikke hva til, men nå... Og gamer, kanskje. Ah, så faen, fuck you. Kan jeg få lov til å slå deg? Vi skal kutte vekk det. Hallo, kom tilbake, din faen. Ah, oi, du, hvor er deg? Satan. Åh, oh, satan! Oi! Han er flink, han her. Han kan det å drepe. Aha. Åh, oh, nei. Det er sliten, faen. Nei, nei. Åh! Oh. Den drabber han. Nei, han fuck han. Nei. Ok. Ok. Det er greit, ass. Fy faen. Hva sa han? Han er bare... Hallo, folk! Folk! Sata for et kjold han hadde! Drep han! Drep han! Drep han! Drep han! Drep han!
Ducks wrong. Rear. What? Du fan håller på med? Oj. Oj så. Vad var det? Oj. Fuck you. Oh! Satans kjermann der med den jævla forpulte satans tingen som han brukte til å drabe meg. Crossbar heter det. Ja, han her jævlen som bare hev sånn jævla spyd i trynet på meg. Fuck han. Kom tilbake din faen! Fuck you. Ah! To mot en! Han bare sitter der og venter i hjørnet. Ah, helvete. Han sitter jo bare i hjørnet, han andre! Hva faen? Ingen skal dere attacke han. Mange kills her. Tre kills og seks død, det er jo jævlig bra. Det synes jeg i hvert fall ikke. Kom deg opp nå, din fan. Surprise! Hvor er de? Folk! Der er det folk. Det er ikke noen folk her. Hei. Haha, noob. Haha, noob. Haha, noob. Ah! Ah! Hva i helvete?! Han kan slå seg for pult raskt. Jeg rekker jo ikke opp skjoldet. Ja, men... Ta det der, svære. Det er ikke det jeg bør. Jeg tror det er bør. Så kan du se hvor mye jeg bryr meg om statsen. Faen, hva skjedde nå? Trykker på F10, jeg tror det faen meg... Alt gikk ut sånn, så det ut som. Se om det her sverdet er litt bedre. Hæ? Oi, faen. Nei, åh! Hvorfor tog jeg ikke opp skjoldet?! Idiot! Faen, altså. 3 minutter igjen. Oi. Hold du så jævla mye! Dø! Åh, kommer du din faen! Fuck you! Fuck you! Oi, satan. Dø! Nei, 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 nei. Ja, det er bra du gjenger vekk. Charge! Haha! Haha! Nice! Han skulle til å skyde meg, så bare charge igjen. Og dårlig move, han. Hva? Oi. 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 Er det han? Rightful armor does well to disguise... Du ler, hæ? Oi, oi, what the? Hæ, hva er det han holder på med? No, my lord! Fall back!
Nå, oh, nej, så fik... Åh! Oh! Åh, oh, nej, åh. Oh. Fuck you. Aha, nice. Tak. Aha, noob. Aha, noob. Kom tilbage! Din fan. Oj, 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 tjej med en anden og bare snipe mig til fan. Og så den her kampen her. Oh, damn. Hvad er det her til det kjøret igen? Hej. I didn't saw it. Ah! Fuck you! No, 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 no! Ah, du tror det her er morsomt? Satan, du skal da bare finde det igen. 20 sekunder. Ja. Ah, der er du jo. Åh, oh, det er sliten. Åh, au. Haha, dræbte dig. Her var der mange folk. Gå ned for at kill. Nej! Nej, jeg kan dø. Jeg kan dø. Jeg kan dø. Funker det ikke? Nå, no, funker det. Åh, oh, okay. What? Jeg er bare døde. Hva? Fuck you! Fuck you! Fuck you! Ah! Ja, det er fint det, det er fint. Ah, helvete. Jeg hadde 6-13. Det er jo ganske bra. Så bare tenker deg om en halvtime. Eller to. Eller tre.